Randi Helle, du var prosjektleder for et organisasjonsutviklingsprosjekt som Fagforbundet Oslo gjorde. Og en av de tingene som du sa i din innledning, det var at dere fant at det var store forskjeller i fylkets forventninger til fagforeningene og omvendt. Hva mente du med det? Nei, noe av det vi så, eller hørte rettere sagt, var jo at fagforeningene, de hadde en forventning om at fylket skulle serve dem med veldig mye informasjon løpende. Mens fylket på den andre side, de satt og hadde ikke tilgangen på den informasjonen, fordi at den var det egentlig fagforeningene som måtte gitt dem. Sånn at det var et sprik i bildet av hva slags informasjon satt de på de ulike nivåene. Fagforeningen for eksempel i bydeler, Oslo har jo 15 bydelsfagforeninger, og så har vi et byråd, og fagforeningene i disse bydelsfagforeningene, de trodde for eksempel at fylket satt med all informasjon fra et overordnet politisk nivå i Oslo, som da ikke var tilfelle. Og sånn at de forventningene måtte vi korrigere underveis. Et annet eksempel var på seksjonsarbeidet, hvor fagforeningene egentlig ikke syntes at seksjonsarbeid var noe de behøvde å drive med. De syntes at fylket gjorde en så god jobb på alle yrkesfaglige tilbud, at det syntes de at fylket bare kunne fortsette med. Kunne vi slutte med det i fagforeningene? I foredraget ditt så sa du at endringer et sted i organisasjonen nødvendigvis måtte få betydning for andre ledd. Hva mente du med det? Nei, med det mener jeg at når vi for eksempel har jobbet med planarbeid i våre fagforeninger, så har vi, tidligere, så gjorde de det sånn at når fagforeningene sendte inn sine handlingsplaner og beretninger etter årsmøtene, så bare utkvitterte fylkene på at det var mottatt, og så havnet de i arkivet. Men man interesserte seg ikke for innholdet i det. Nå sender fagforeningene inn planer, og så får det den konsekvensen i fylket at alle på fylket tar ansvar for sin del av planen innenfor sitt felt, og følger opp om fagforeningene får gjort den jobben de skal innenfor de feltene. Så seksjonene følger opp seksjon, ungdom følger opp ungdom, opplæringsansvarlig følger opp opplæring, og så videre.